fra Trøndelag og Elise Tingvoll fra Utlandet Venstre kan gjøre seg klar. Vær så god, Tove. Takk. Gode landsmøte. Kropp. Kjønn. Sånn, da har alle oss oppmerksomhet. Så lenge mannskroppen standard og kvinnekroppen avviket innenfor helse, så trenger kvinnehelse oppmerksomhet, ikke bare i sinte poster på Facebook og i media, men også i helseforetaket og i Norges et statsbudsjett. Og dessverre så mangler begge deler. I den 144 sider lange utviklingsplanen som Helse Midt nå sendt ut på høring, står ordet kvinnehelse 0 ganger. Og det så farlig da? Men det nå en gang sånn at det som blir gitt oppmerksomhet, det får oppmerksomhet. Og derfor så etterlyser jeg at kvinnehelse faktisk blir nevnt i sånne viktige styringsdokument og i statsbudsjettet. For Norge har blant verdens beste helsetjeneste, også for kvinner. Men vi både kan, bør og må bli bedre. I 1999 så kom en offentlig utredning om kvinners helse i Norge. Blant konklusjonene var at det var dårlig stelt med forskningen på kvinnehelse, og Nasjonalt senter for kvinnehelseforskning ble opprettet. Nå opplever senteret at finansieringen der svekket, tross alle fagre løfter. I mai i år kom Folkehelseinstituttet med en ny rapport. 23 år etter forrige rapport så skriver FFI om skuffende mange og store kunnskapshull. For 15 av 77 sykdommer som kan ramme kjønnene ulikt, så fanns det ingen egne analyse for kvinner. Og jeg synes at det skremmende at sykdommer som rammer alle kjønn bare blir beskrevne utifra de symptomer som mest vanlige hos menn. På førstehjelpskurs så kan du for eksempel lære om normalsymptomer for hjerteinfarkt. Disse normale symptomer basert på vanlig forløp hos menn. Vi lærer ikke hvordan vi skal oppdage hjerteinfarkt hos kvinner. Og det bokstavlig talt livsfarlig forskjellsbehandling. Poenget mitt ikke å sette menn opp imot kvinner, men å peke på en manglende balanse. For kvinner lir heller ikke av uforklarlige lidelser, som det står i dokumentet. Lidelsene uforklart. Og det en forskjell. For kanskje hadde vi faktisk hatt forklaringer hvis man hadde brydd oss om å bruke ressurser på forskning. Kvinnehelse må få en tydelig plass i helsevesenet sine planer og på statsbudsjettet. For alt annet direkte livsfarlig. Takk. Takk skal du ha, Tove. Da neste taler Elise Tingvoll fra